I dag er jeg på Bjørkelangen i Akershus for å treffe en skuespiller som har underholdt oss fra scenen i mer enn 30 år. Kan dette være? Hei, Sand! Hei, der er du jo. Så hyggelig, ja. Velkommen skal du være. Jeg gleder meg til å møte deg. Stig inn. Takk skal du ha. Ja, bare hyggelig å komme. Jeg har truffet deg på gata før, hvor vi har sagt hei. Ja, vi har gjort det. Men vi har aldri snakket ordentlig sammen. Nei, det var på tide. Vi som er så... Vi kommer jo fra samme område i byen, Sagene. Bli med inn og kikke litt her. Kan jeg henge av meg, eller? Jo, jeg tar av meg på beina. Det er klart jeg tar av meg på beina. Her er vi stugud, da. Her er det stugud. Hvor lenge har du bodd her, da? Her har jeg bodd i 1,5 år. Ingar Helge Gimli gikk ut fra teaterhøyskolen i 1982, og har siden spilt i utallige teaterstykker, tv-serier og filmer. Hvordan er det å få en pris, egentlig? Det er en vidunderlig flott følelse å få en pris. I tillegg til komiprisen har han vunnet Amanda-prisen 2 ganger, og nå senest Hedda-prisen 2013, for rollen i En handelsreisendes død. Ingar og jeg vokste opp i samme bydel i Oslo, nemlig Sagene, og så er vi nesten like gamle. Du er 54 modell? Jeg er 54. Du blir 60 neste år? Ja. Hvilken dato snakker vi om? Hvis jeg lever til august, så... August, ja. Hvilken dato? Er det dumt å si sånn? Hvis jeg lever til... Nei, det er mange som sier det, men jeg tror du kommer til å bli gammel, altså. Du tror det? Ja, ja. Mor fylte 90 forrige dagen. Skjønner du? Ja, det har vi da, altså. Har du det i familien du, eller? Har dere blitt gamle? Fatteren er 93, men mutteren døde jo nå for 14 dager siden. Hun ble 81, hun fikk kreft, veldig mye kreft og sånt da. Men jeg har vært i liksom 3-4 uker og sitte med henne i Sverige og sånt, det var veldig spesielt da. Var du knyttet til henne? Ja, veldig. Det var liksom toppen, mutter, mødre, vet du, det er noe eget ved det, altså. Helt oppegående, men vil ikke snakke om døden og sånt da. Det vil jeg ikke. Nei. Nei, da, jeg vil bare hvile igjen og liksom... Brukte ordet sove hele tiden og hvile, ikke dø. Kanskje du må snakke med noen andre enn oss da, for hun tør liksom ikke åpne seg for oss gutta da. Så sa jeg, så kom det en diakon, en ung dame da, så satt og snakket med henne, så skal jeg gå ut da? Nei, men du må være her. Så satt jeg og hørte på den samtalen mellom de to da. De brukte ikke ordet kristen, religion, etter død, men de brukte håper at det er noe fint. Det var det ble de begge enige om da, når de liksom tok hverandre i hånden og ga hverandre klem på slutten av den samtalen. Kan jeg få lov å be en bønn for deg da, sa hun vet du, til mamma. Ja, det kan du få lov til. Så ba hun en sånn nydelig svensk bønn, en enkel bønn. For vi må satse på at det er noe fint, mamma, sa jeg etterpå. Ja, men det gjør vi. Jeg satser på at det er noe veldig fint. Så det, da kom hun til det, i hvert fall i den samtalen. Da. Tenker du at du har vokst opp i et kristent hjem? Ja, det vil jeg si. For vi ba jo alltid aftenbønn. Og, det gjorde vi. Ja, og det var jo liksom høytider. Og, men det var jo så lenge jeg var barn, da, fordi min mor og far ble jo skilt ganske tidlig. Da. Så jeg, altså, fra jeg var 0 til jeg var... Skal vi si 6-7 år da? Kan vi komme dit? Ble de skilt når du var 6-7? Ja, du vet det var tidlig, vet du, på Torshov, ikke sant? På 60-tallet i begynnelsen der. Du var skilsmissebarn, du? Skilsmissebarn, den tiden det var, jeg tror jeg var nederlag. Nederlagen. Det var et nederlag. Ja, det var jo ikke noe gøy det, vet du. Og så dro fatteren på sjøen i Apotil, så jeg fikk ikke sett noe særlig. Han dro på disse Amerika-båtene. Så han ble liksom en slags sånn mytisk person som var den svære mannen som var på disse store, på de 7 hav, mens jeg rota rundt på Torshov. I bakgatene der, sammen med mutteren. Fikk en liten dupp da, når mutteren og fatteren ble skilt, synes jeg. Da hadde jeg det litt tøft. Skjønte du hva som skjedde mellom mor og far? Ja, jeg skjønte det, jeg husker. Du skjønte det? Jeg skjønte det godt. Så husker jeg han hadde en samtale med oss to. Satt vi i den svære stolen, vi hadde brutterne der og jeg der, og så satt fatteren i midten, og så svære mann. Deres mor ville ikke være sammen med meg lenger. Det var en dypt inntrykk på oss. Da liksom trøsta vi han litt da. Ja, men... Det går sikkert bare han er pappa. Jeg husker jeg sånne to sånne små gutter som... Vi har alltid vært litt sånn trøstere da, tror jeg. Ja, dette kommer du til å klare, pappa, sånn. Den blir møkket, den henger når de gjør det, altså. Da tenkte jeg skulle ta deg med ned til mine gamle trakter der jeg gikk mine barneskoler, da. Jeg går forbi Sagene bad og sånn, så blir jeg i godt humør da, for jeg lærte jeg å svømme. Den gangen var det jo vann i bassengene. Jeg har alltid lurt på det der på 60-tallet og 50-tallet, når vi virkelig ikke hadde penger i landet her. Ja. Men vann i bassengene hadde vi. For det var helt vanlig at når man først bygde et svømmebasseng, at man skulle ha vann der også. Var mor kristen? Nei, hun var ikke kristen, nei. Betyr at hun lærte dere ikke å be og... Aftenbønnen var det gjerne faren vår som gjorde med oss da, når vi var små og sånn. Og det har jeg fortsatt med hele livet egentlig, å be aftenbønnen da. For han var mer religiøst opptatt da. Da satt han liksom sånn, med sånn stol, og da gikk han inn igjen sånn. Da husker jeg vi satt og så på han, det var så spennende å se på den store mannen. Da var han liksom inne i en sånn en slags meditasjon da, når han ba aftenbønnen da. Jeg husker at jeg, altså...
hadde jo kommet inn i den rytmen at vi ba aftenbønnen og alt dette her, så det, ja, for meg var det naturlig å be aftenbønnen, liksom, ikke sant? At det var noe, at det var viktig å gjøre det da. Og det var på en måte en slags trygghet, synes jeg, også i det daglige livet med å være sånn liten gutt med nøkler rundt halsen fra jeg var 6 år gammel og gikk rundt i gaten her på Trasseløkka barnehage og så Sagene skole, og du måtte låse deg inn, mutteren jobbet jo, ikke sant? Du var liksom sånn litt ansvarsfull liten mann allerede som 6-åring. Og da husker jeg det var en slags trygghet, det der med, den, med aftenbønnen og at du kunne ha noe be til noen. Ba du en fast bønn? Ja, det er Fader vår, du som er i himmelen. Det ba du hver dag? Ja. Jeg kan jo ikke det nye, men jeg har bare den gamle enda, ja. Han kan nok den, han også. Tror du ikke det? Han, jeg føler med den har jo vært en stund, så den... Jeg tror han har hørt den så mange ganger. Ja. Vi legger jo oss egentlig i Guds favn hver gang vi legger oss. Vi er jo bevisstløse totalt langt vekk. Så du mener, alt kan jo skje da. Jeg mener, jeg har jo røkt siden jeg var nevestor, og har jo hatt noen runder på pubber og sånn, så jeg har jo ikke levd noe sunt liv, selv om jeg har spilt litt tennis og fotball og sånn, men... Så man får jo noen tanker plutselig, kanskje. Plutselig kan du jo fare hen den natta. Og det er jo godt å vite at du har hatt en liten aftenbønn på forhånd, synes jeg. Vårt første stoppested på reisen hjem er Sagene skole, der både Ingar og jeg har gått. Se her, ja. Det er lenge siden. Ja, her kjenner jeg meg. Her kjenner jeg meg skikkelig igjen, altså. Du hadde metalsløyd nede i deg. Ja, metalsløyd. Det var det. Ja, jeg husker metalsløyd. Se, ja, jeg var her, jeg. Her har ikke jeg vært siden jeg var her, altså. Tørte aldri å gå inn. Det var kontoret til Vangerud. Vi hadde inngang der. Det hadde jeg også. Det lukta alltid så surt i garderoben. Det gjør det sikkert ennå. Kom. Oi, se her, jeg. Samme gamle dørene. Den boken er der ennå. Den var jo livredd. Kom jo, jeg var jo en... Kom du over det? Jeg var 90 centimeter høy. Kom jo aldri, vi gikk jo rett inn der, ikke sant? Kom jo aldri over den. Hadde du det godt selv som barn? Hvordan var det? Jeg vet ikke, altså, jeg hadde, hvis jeg tenker meg om, så var jeg... Altså, jeg tror jeg har slitt mye med sånn angst hele livet, uten, altså, i hvert fall i barndommen, uten at jeg egentlig var klar over hva det var. Tranen og fylykker og... Altså, det var liksom sånne rotter i bakgrunnen. Altså, det var et eller annet som jeg satte seg... Jeg vet ikke hva. Jeg ble litt pysete allerede den gangen, husker jeg. Det var mye sånn orden. Det var, jeg vet ikke. Det var rett etter krigen. Det var jo bare, vi gikk jo, husker ikke, vi måtte gå i armlengdes avstand. Vi skulle stå sånn. Og så skulle vi gå. Armlengdes avstand. Og så skulle vi gå og marsje. Og så gikk vi jo sånn rundt her. Og så gikk jo lærerne i sånne lagerfrakker med sånne nøkkelknip. Det var jo som å komme på et sånt anstalt. Bein er nærra for. Nei, dette er skummelt, vet du. Jeg kommer ikke over den der. Nei. Jeg vet ikke hvor langt vi har kommet da, ja. Sånn ungdomsklubb da. Det var min storhetstid da. Er det sant? Ja, lillebror ungdomsklubb. Oi, ja. Så der banket jeg jo hver dag. Fra jeg var 13 til jeg var 18 år. Jeg liksom, der var det bordtennisbord. Så da sto jeg da i 5 år og spilte bordtennis der nede. Veldig fin periode. Her har jeg ikke vært siden 1974, eller 39 år, da. Helt likt, det er ingenting som er forandret. Det er det som er så sprøtt med sånne ting, det blir jeg jo det samme. Fredag hadde man diskotek, torsdag og tirsdag bordtennisklubb. Man hadde sånne, vi kunne lave ting, vi hadde snekkerklubb her. Altså, det var et sånt tilbud til ungdom, da. Hver kveld, og vi kunne være masse grupper, og det er topp. Det beste som har skjedd med meg, i hvert fall. Du var ikke en flukt hjemmefra, eller var det noe her du, nei, altså, du fant? Jeg visste at det der nede bullret av bordtennisballer og sånt. Det var utenkelig for meg da å sitte hjemme, selv om jeg kanskje måtte gjøre lekser. Det var å komme seg ned hit. Her var jo alle jentene, her var alle kameratene dine, her var jo alt morsomme som foregikk, var jo her. Før lokalet ble en ungdomsklubb, var det Lilleborg kirke som holdt det her. Og for Ingar har kirken betydd mye, selv om det har gått i perioder. Akkurat den å gå i kirken... går i bølge for meg da. Men plutselig kan jeg jeg bodde på Sankt Hanshaugen for noen år siden, da var jeg veldig mye i Markusmenigheten, for da syntes jeg det var så trivelig å ha den rett over gaten. Og da ble jeg kjent med en del folk der og sånn. Da var jeg plutselig en periode hvor jeg gikk der veldig mye. Ja, vel. Og det likte jeg veldig godt. Særlig de gudstjenestene gjerne, men særlig samtalene etterpå på kirkekaffen. Går du til nadvær da? Ja, nadvær har jeg gått til bestandig. Det synes jeg er litt
Før så var jeg litt pysete, tenkte jeg, skal jeg tøye å gå sammen med de andre opp der? Liksom. Jeg tenkte, nå har jeg begynt å bli noen første som går igjen nå. Ta det med en gang. Hopp i det. Er du med når trosbekjennelsen? Ja da. Ja, absolutt. Jeg har alltid likt de ritualene der, på en måte, fordi det gir meg en trygghet. Det var sist når jeg røtte ved kirke også. Så var hun sognepresten der etterpå med barna sine, og så hilste jeg på han presten, og så var det masse som bare sa etterpå. Alle var liksom sånn, nå får vi puste litt alle sammen. Liksom. Vi pustet litt sammen. Møter du Gud? Jeg møter på en måte Guds ord, og jeg møter på en måte gjennom ofte disse altertavlene og sånne vakre, så møter jeg Kristus på en måte. Jeg får en slags tilnærmighet til den tiden han levde i, og at han fremdeles er levende. Men det er klart, når jeg kommer inn i kirkerom, så blir jeg veldig trygg og god, og det er det jeg på en måte ser på som en Guds, at jeg nærmer meg noe som er, for jeg tror Gud er trygg. Og det er når Kristus sier også at det er tatt vare på, gå ut og ikke frykt. Det er den lille, redde Ingar som trenger det. Ja. Jeg trenger den altså. Det er fint her altså. Det er ikke mange meterne fra Sagene skole opp til Lilleborg kirke. Og det var her Ingar ble konfirmert. Den kirken, det husker jeg veldig godt. Da. Er det? Nydelig kirke, altså. Under kategorien av det som ble kalt arbeidskirke. Arbeidskirke, ja. Det var et vakkert rom. Ble det konfirmasjon på det? Ja, det var det. Mutteren, da kom fatteren og mutteren igjen, for da hadde ikke de sett fram på mange år. Ja, de hadde sett hverandre i konfirmasjonen til Dag, også til meg, ja. Det var liksom da de møttes. Det var fin konfirmasjon i Lilleborg kirke. Jeg var den eneste som ikke ville klippe meg da. Jeg hadde langt hår. Nei, det skal jeg ha. Nei, det håret får du ikke tatt av meg, altså. Og til fatteren var jo så forbannet med det greia, at jeg kan ikke... Jo, nei, det håret, og det ga jeg meg ikke på, altså. Stod langs her, så kom han Begby opp her, og så stoppet han, og så spurte han meg om den hjemkomne sønnen. Så gikk han og spurte liksom, ja, Ingar, ja, hvordan var det? Hjemkomne sønn. Kan du fortelle litt om det? Ja, det kan jeg gå, altså. Litt nervøs. Sant? Ja. Men konfirmasjonstida di fikk betydning for deg? Ja, jeg synes det var veldig fint, ja. Han var så veldig hyggelig, han Begby, han presten som var her den gangen, da. En sånn lun, fin kar. Vi fikk en sånn veldig fortrolighet. Så jeg gledet meg alltid til å komme til sammen med han her. Det er ikke så mange konfirmanter, kanskje, på sånn 14-15 som er veldig interessert i innholdet i konfirmasjonstiden, altså om trosinnholdet? Sånn, nei, men jeg tror at det er sånne ting som sklir inn litt senere. Det er samme når jeg gikk på teaterhøyskolen også. Mange av disse kloke gamle lærerne fortalte meg om ting som jeg ikke forstod der og da, men som det gikk som 15 år, så sa jeg, ja, selvfølgelig, det var det hun mente, ja. I årene etter konfirmasjonen distanserer Ingar seg både fra kirken og Gud. Altså, jeg husker først da jeg kallet bestevennen min, jeg har hørt at han hadde blitt dørvakt på kroa. Dagen etter jeg var 18 år, 29. september 1974, så tok jeg på meg platt og sko, husker jeg. Altså, sånn puss og krambukser, så hadde jeg kjøpt nye boblakker, så dro jeg ned og skulle ha min første øl. Da jeg så den diskokula og hørte den der sexual healing, tror jeg det var med... Nå heter han der stilige... Og de jentene som danset, det har åpnet seg en ny verden for meg. Altså, da var liksom, jeg ble frelst fra dag én. Jeg traff jo kjæresten i mitt liv, da, Siri også. Det var jo egentlig, jeg var forelsket. Forelsket i livet. Dere ble gift? Vi ble gift etter hvert og har fått Kaja da. Vi var samboer i 7 år før, og så ble vi gift. Så var vi gift i 3 år, og så ble det skilt. Så da fikk jeg en nedtur igjen, kan du si da. Å si det mildt. Da var jeg helt... Da er det lov å ta litt. Da var liksom... Det var liksom den tøffeste perioden, synes jeg. Mye av det jeg holdt på med da var jo teater selvfølgelig hele tiden. Jeg jobbet hele tiden. Og var liksom på den der begynnelsen av det å bli skuespiller. Og det var liksom, tror jeg, det var veldig sikkert egoistisk og egocentrisk i den perioden. Men jeg måtte nesten være det også, hvis du skulle klare denne verden da. Men det er en dårlig unnskyldning selvfølgelig. Men klarte ikke å være den trygge familiemannen da. Det var et nedlag for deg? Ja, absolutt. For jeg kunne jo liksom, man ønsket jo helt annerledes, særlig etter at man hadde fått liksom verdens vakreste datter. Da. Da begynte jeg å drikke. Jeg husker en periode hvor jeg drakk en del, orket ikke sine egne tanker da.
Da husker jeg at jeg var innlagt med, la meg inn på en sånn snakk og sånn. Sånn type vangsetter. Ja, bare dette her var på Rødtvet da, Incognito heter den da. Ja, riktig. Så det, der var jeg da som dagpasient i 6 uker, fordi jeg hadde, da hadde jeg det vanskelig, husker jeg. Jeg kom ikke på jobb et par dager og var liksom sånn der. Det jo de periodene man føler at man mister fotfestet, at man ofte søker tilbake til den barne, altså til den, til Jesus Kristus, som du liksom syntes var så vidunderlig når du var liten gutt og så opp mot julaften, og du var i kirken og så denne nydelige altertavlen, og du skjønte at det var bare godhet. Det er jo den vi søker alltid når vi er, vi glemmer den, i hvert fall jeg glemmer den i perioder. Ikke bare på mamma. Synes du at du fikk noe hjelp? Altså, ja, tenker du at Gud har vært der på noen måte? Jeg føler at, at Gud har vært hele livet, egentlig, når jeg tenker tilbake hvor heldig jeg egentlig har vært, hvor den favnen, den kjærlighetsgreien, den er alle forunt, bare at vi, men vi er mennesker, vi feiler som mennesker, og vi gjør feil, men kjærligheten til mennesket, som også gjør feil, den tror jeg er uendelig stor, altså, fra Guds side. Så jeg tror vi er på en måte, selv om vi, mange har et vanskelig liv her nede på jorden, så tror jeg at, at vi er elsket. Har du kjent at Gud har tatt deg imot og holdt rundt deg? Jeg har ønsket, jeg har jo kjent jo mange mennesker som har blitt frelst på en måte, som har sagt til meg at jeg, Gud kom til meg, eller Kristus kom til meg, og jeg hørte en stemme, og jeg gråt, og jeg falt sammen, og jeg kjente Guds fred inni meg. Det har jeg ofte drømt om. Det har du ønsket, ja. Ja, det kom til meg en gang. Jeg hørte Guds stemme inni meg, og det forklarte meg sånn og sånn, og det var vidunderlig. Jeg har aldri vært så lykkelig i hele mitt liv. Og da ble jeg litt sånn, den skulle jeg likt å ha vært med på. Sier du det, ja. Jeg får gå og ta en øl, ja. Ja. Regner du deg selv som en hjemkommen sønn? Jeg er veldig tvilende på mange måter. Tviler og tror om hverandre. Tviler den ene dagen, håper og tror den andre tredje dagen. Veldig sånn i, veldig opp og ned. Jeg har aldri funnet den her roen og tryggen at det er sånn. Søker du den? Det jeg søker, jeg prøver jo å finne den. Jeg har jo kjøpt så mye bøker og selvhjelpsbøker og lest det og gått i gudstjenester og grått. Og, for liksom å finne en slags sånn indre ro på at, at nå er det balanse. Men jeg finner ikke den balansen ennå. Og den balansen skal jeg kanskje ikke finne her på jordlivet, heller. Jeg tar meg stadigvæk at jeg får ringe mutteren. Nei, jeg har glemt at hun er død på en måte. Jeg er så vant til det. Og det der øyeblikket fra liv til død, som jeg så bare på et par sekunder. Du var der? Jeg var der, ja. Det er virkelig noe helt annet, altså. Og hvis det da er, som jeg tror det, eller håper at det er, da, at de der vidunderlige sjelen som hun var, fyker av gårde, og at det kommer noen sånne veninder og sånn og tar imot henne, det håper jeg på, men jeg vet jo ikke, ikke sant? Sånn som hun sa, jeg aner ikke, men jeg tror at det er noe kjempegodt. Jeg tror det er tatt vare på, som Kristus sier, altså. Det velger jeg å tro, da. Da blir det også lettere å leve. Kan jeg få spørre om du kunne tenke deg lese fortellingen om den hjemkomne, sånn? Ja, ok. Jeg går for den. Jeg tar den utfordringen. Jesus sa, en mann hadde 2 sønner. Den yngste sa til faren, far, gi meg den delen av formuen som faller på meg. Han skiftet da sin eiendom mellom dem. Ikke mange dager etter solgte den yngste sønnen alt sitt og dro til et land langt, langt borte. Der sløste han bort formuen sin i et vilt liv. Men da han hadde satt alt over styr, kom det en svær hungersnød over landet. Og han begynte å lide nød. Da gikk han og søkte tilflukt hos en av innbyggerne der i landet, og mannen sendte ham ut på markene sine for å gjete svin. Han ønsket bare å få mette seg med de belgfruktene som grisen åt, og ingen ga ham noen ting. Da han kom til seg selv og sa, hvor mange leiekarer hjemme hos min far har ikke mat i overflod, mens jeg går her og sulter ihjel. Jeg vil bryte opp og gå til min far og si, far, jeg har syndet mot himmelen og mot deg. Jeg fortjener ikke lenger å være din sønn, men la meg få være som en av leiekarene dine. Dermed brøt han opp og dro hjem til sin far. Da han ennå var langt borte, fikk faren se ham, og han fikk inderlig medfølelse med ham. Han løp sønnen i møte, kastet seg om halsen på ham og kysset ham.
Sønnen sa, far, jeg har syndet mot himmelen og mot deg. Jeg fortjener ikke lenger å være sønnen din. Men faren sa til tjenerne sine, skynd dere, finn fram de fineste klærne og ta dem på ham. Gi ham ring på fingeren og sko på føttene, og hent gjøkalven og slakten så vi vil spise og holde fest. For denne sønnen var død og er blitt levende. Han var kommet bort og er funnet igjen. Og så begynte festen og gleden. Dette er bra saker, altså. Den liker jeg. Hvordan synes du det gikk? Den der er... Det er ikke bare den vakreste historien for meg i Bibelen, men det er den kjæreste. Ja. Det er... Fint at vi har det sammen, at vi liker den så godt.